Hei hei, høsten her, på tide å varme seg litt. Vi har fått en pakke fra Arctic Chili. La oss åpne den. Ja, da vi tilbake. Måtte omgjøre litt rann I stua her, eller lille kroken her I hvert fall. Så har vi fått med chiliene, fått dem fram. Var kanskje like greit. Ha noe, en fin bakgrunn å se på. Vi har jo også skilt her, selvfølgelig. Ja, vi har da selvfølgelig den pakka vi har fått fra Arctic Chili. Her skal det jo være litt godteri oppi. Det viktig å ha noe å kose seg med. Vi begynner rett på, vi. Åpne opp. Bare jeg klarer å se denne greien her. Selv om jeg briller, betyr ikke det at det ser veldig godt. Sånn, passer på å ikke kutte. Gjennom hele væsken og inn I meg selv. Det har jo selvfølgelig hent som før det. Skal vi se. Sånn går. Knivhåndtering på sitt beste. Eller noe sånt nå. Vi har da fått fra Arctic Chili, eller jeg har jo kjøpt det selv, men vi har Reaper Fudge. Vet du hva du ser? Arctic Chili. Fin liten beholder det. Ser klisset så jævlig ut. Det blir godt. Og Carolina Reaper Bacon Sword. Sånn, så slipper jeg å se trynet mitt. Der ja. Det blir også godt. Hvem liker ikke Bacon Sword? Kanskje mange, men jeg liker det veldig godt. Og så har jeg fått litt sukkertøy. Lite grønt, søtt sukkertøy. Der har vi fått den. Liten ekstra gave. Det koselig. Men da gleder jeg meg. Som dere kanskje vet, Carolina Reaper en av de sterkeste. De sier at det har vært sterkeste I hvert fall mange år. De sier at Pepper X skal være sterkere. Men Carolina Reaper sterk nok. Den ligger jo på Scoville-skalaen. Fra 1,5 millioner til også rundt 2,2 millioner. Det et farvann som smertefullt. Men morsomt til tider å være I. Så da vel egentlig bare å begynne. Med fudgen, tenker jeg vi begynner med. Eller det kanskje bedre å begynne med baconsporen, tenker jeg. For den fudgen sitter jo lenger I oppe sitt trynet, I kjetten. Vi tar baconsport. Så vanskelig å velge. Det lukter jo som vanlig baconsport. Jeg kjenner at det litt hint av noe annet her. Her det ja. Det en stor, fin bit, da. Og masse smalt å være om, men en som lykke til. Det Jeg kjenner saken hit. Skjøtten jeg har som en gang. Ja, unna. Jeg hadde klør litt, sånn. Han var det jo egentlig sånn. Kjenner at det litt hette der. Gjør det.
Få litt luft inn i munnen, det hjelper jo. Ikke? Den var god, den. Veldig god. Kjenner også at det brenner litt på tunga og ellers i munnen. Nå har jo Carolina Reaper en tendens til å krype litt opp på det etterpå. Noen er det eldste verdt, men jeg. Ta en liten bit til. Liten, ja. Absolutt anbefale. Det var veldig god. Ja, den var veldig god. Der kjenner jeg at det begynner å krype litt mer hete rundt unga. Brenner litt mer. Men, den var veldig god. Smaker jo egentlig som baconsvor gjør. Og nå kommer det. Ja, litt sånn stille og rolig. Kjenner liksom herfra, fra brystet, og så opp halsen. Rundt tunga. Det var det meste. Da er det over til Reaper Fudgen. Sånn, bort med trunnen mitt. Den gleder jeg meg til. Fin fudge. Fudge er veldig godt. Ja, lukter godt. Jeg håper det lukt, men det går ikke. Enda. Lukter ikke sterkt i hvert fall. Men stor, fin fudge bit, egentlig. Ah, deilig. Skål, hadde holdt opp seg. Den sparker. Men den kjenner man. Den var Den satt seg med en gang. Og det brenner. Det er bra varme panna her. Den var bra. Den var veldig bra. Den fudgen virker mye sterkere enn baconsvor. Men veldig god smak. Ja, det ser kanskje ikke sånn når jeg ringer trynet, men man kjenner fudgesmaken først, men så sparker det ganske kjapt og brenner. Jeg må si på den. To tommer opp. Veldig god. Sånn. Reaper Fudge fra Arctic Chili. Absolutt verdt å prøve. Det var godt. Bruker et par sånne til i løpet av dagen. Men er det noe at dere har lyst til å se jeg skal prøve? Skriv gjerne i kommentarfeltet. Lik denne videoen, del videoen, abonner hvis du ikke abonnerer. Vet flest av dere abonnerer ikke. Så se. Vi gjør det. Mye større sjanse for at du får noe artigere, finere videoer senere. Forslag, ønsket.
Ha en fin dag.